heter Per-Helge Andreasen og er daglig leder I Sikkerhetsservice. Vi jobber med brannsikring, passiv brannsikring, og det vil si at vi branntetter, vi brannisolerer stål og brannmaler stål. Grunnen til det at ikke røyk og varme skal spre seg I bygningen. Jeg startet selskapet Sikkerhetsservice I 2001, og grunnen til det at jeg har vært på brannstasjonen på Setermoen et helt år og jobbet som brannmann der, og sett nødvendigheter med passiv brannsikring. Mitt navn Eirik Steinjord, jeg daglig leder I Harstad by. Hvordan jeg kjenner Sikkerhetsservice? De har jeg egentlig kjent så lenge at jeg har nesten glemt av at de første gangene jeg traff dem. Vi bruker dem til brannisolering på våres bygg, og det helt fantastisk at vi får alt ferdig, dokumentert, og jeg får gjort jobben når det skal gjøres. Når det haster med oppdrag, så kommer de, prioriterer de bestandig å komme og hjelpe oss når vi har problemer. Vi kjenner dem veldig fort. Da jeg skal beskrive Sikkerhetsservice, så vil jeg si at de kan faget sitt. De utrolig flinke på dokumentasjon, og de tenker seg grundig om når de gjør hvordan ting skal utføres. Veldig grundig. Per-Helge en dyktig fyr på det. Det gir meg kjempemye glede å kunne gå til jobb hver dag og vite at jeg og mine arbeidere gjør en god jobb for å kunne spare liv og verdier. Og vi vet at vi gjør en god jobb, og det kjempeviktig for oss.